Ja, da er det klart for nye eliteokseratt. Nå i løpet av mars så begynner vi nå distribusjonen av nye eliteokser. Mars og utsendinga i mars har alltid vært litt spennende, fordi at vi har egentlig hatt lite okser å komme med i denne perioden her. Dette henger litt sammen med kurva av kalvinger gjennom året og sånne ting. Men nå i år så er vi i en veldig heldig situasjon. Det er faktisk sånn nå at det er 15 av de eliteoksene som har gått, som vi nå kan ta ut og erstatte med nye. Og det er stort sett mange som har gått to runder. Det er jo én okse blant denne gjengen her som har gått tre. Det var en 12211 NRMP. Den har vært med oss i tre runder. Og så er det noen få som går ut etter én runde, og det er blant annet han 12219 NR Sunndal P. Han har ikke noe veldig høy avlsverdi, men han har styrka seg litt nå i det nye avlsmålet. Men han har tomt lager, så han har vi valgt å ikke ta med videre. Så han går ut etter én periode. Og så har du en som heter 12229 NR Reipa. Den er òg tom på lager. Den har òg dødd såpass i avlsverdi, så den ville nå ha gått ut uansett. Ellers så er de andre som er opplista her, det er da okser som da har gått to perioder og på normalt skal ut etter den perioden der. Vi ønsker jo på en måte å fornye, og målet vårt er å ha 50 eliteokser inne på lista i løpet av et år. Og i hvert fall så har dette året her starta veldig godt i forhold til å nå det målet. Gjennomsnittlig avlsverdi på denne gjengen her, det er jo enormt høyt. Det er 41,3. Jeg kan ikke komme på at vi har hatt så høy verdi i gjennomsnitt på de oksene som vi har servert noen gang, så dette er litt historisk. Alle avlsverdiene nå, okser her, er jo nå plukka på bakgrunn av den justeringen som ble gjort i avlsmålet nå. Sånn at der alle skal være oppdatert med nye avlsverdier, og at vi har plukka de riktige i forhold til det nye avlsmålet. Det er òg denne gangen her veldig god spredning på fedre og morfedre. Vi har faktisk 19 forskjellige fedre og 19 forskjellige morfedre blant disse 24 eliteoksene som vi skal ha med oss nå. Så det er vi veldig stolte av og veldig godt fornøyd med at vi klarer å ha så stor spredning på det her. Det er òg veldig bra status når det gjelder kollaokser. 12 av 23 er kolla. Nå sier jeg 23, vi har 24, men det er én som bare er spesialbestilling. Men det er da av dem så er det da to homozygot som er kolla. Det er en 12244 NR Solheimen PP og en 12254 NR Hultgren PP. PP det står jo da for at de gir bare kolla avkom. Og så har vi alltid hatt litt sånn fokus på dette her med bærere av sånne letale gener, både AHU1 og fruktbarhetsdeletion blant annet. Men det er jo veldig gledelig denne runden her at alle okser er fri for det. Så det er veldig, veldig bra utgangspunkt. Da skal jeg prøve å gå litt kjapt igjennom de ulike oksene som vi nå skal ha med oss videre. Den første som er med oss videre, da, det er 12236 NR Melsom ET. Dette er jo et embryoavkom som er oppdratta på Melsomkyrre AS i Melsomvik. Og det er en vikingrød far her som heter Filur, VR Filur. Han tok vi inn litt spesielt fordi at vi vet at markedet etterspør en del i forhold til det her med casein i mjølk. Og han har en veldig god profil. Han har en BB-profil som er veldig da interessant i forhold til osteproduksjon. Så den er tatt inn litt spesifikt i forhold til det. Og morfaren denne her er da 11822 Espeland. Han er jo veldig sterk både på jur og hastighet, og mjølk er god, og klauvhelse og kalving. Så denne her er det òg produsert Redex-sæd, så denne her kommer til å komme ut som Redex Elite dette året her. Eller denne runden her. Ja, hva skjedde nå? Ja, nestemann er òg en som er med oss videre. Det er en 12237 NR Fjorden. Han har 38 i avlsverdi, er horna og har produsert spermital. Den er oppdratt av Sigfrid og Egil Førde i Bjordal.
Og dette en sønn av 1222 Todnem, og med Alm som morfar, 1176. Alm er jo en okse som ikke var så heldig med å få gode sønner inn i produksjonen på, men vi ser at han gjør seg jo veldig gjeldende på morfarsida, så vi har veldig mange gode okser som har Alm som morfar. Denne oksen her, han er jo sterk på mjølk og kjøtt og på bein, så, men ellers så er han litt svak på dette som går på hastighet og klauvhelse. Det er en av de okser som kanskje går minst i avlsplanen. Neste mann som er med årets videre, den 12239 NR Kleiv P. Denne har avlsverdi 38, han har kolla og den produserer spermital. Denne er oppdrettet av den Ivar Strand på Snåsa. Og faren er 12046 Ilingen med 11848 Sundi som morfar. Denne oksen her også er god på mjølk og fruktbarhet, god på kalving, holdbarhet og lynne. Så mye bra med denne oksen her, og dette er også en okse som det ser ut som også internasjonale markedet kan være interessert i. Så har vi en okse som har kommet med oss litt i, som en følge av de endringene som ble gjort i avlsmålet. For vi prioriterer alltid de beste oksa innenfor hver far. Og det betyr at da går de beste til det norske markedet, og så prioriterer vi da videre aktuelle sønner til globalmarkedet. Den i 12241 NR Li, han har 46 avlsverdi, han er horna og har produsert Reddex. Denne er oppdrettet av Guro K. og Olav E. Olsen i Østre Gausdal. Og dette her da er en sønn under storflor. Vi har jo hatt en del storflorsønner tidligere, men nå er denne i en av de aller beste under storflor. Og da fant vi det riktige at det her ble tatt inn i det norske markedet. Så morfaren det er 11876 Alm. Han er veldig god på masse, gode og flott profil med 130 mjølk, 125 på jur, korketrekket på 110 og jurhelse på 118 og lynne 107. Så veldig mye bra som jeg er helt sikker på mange vil etterspørre, og den er også en okse som går aller mest i avlsplanene. Den neste det er en som er med oss videre fra førre runde, 12244 NR Solheimen PP. Den har 36 i avlsverdi, og som vi sa litt i stad, den er homozygot kolla, som gir bare kolla avkom. Han er oppdrettet av Anniton Ansgar Solheim på Kleppe. Og dette er en sønn unna 12062 Brumunddal PP med Futari, en vikingrød, 24006 som morfar. Benje har mye bra han nå. Positiv hastighet, jurhelse, jur, bein. Korketrekker klau helt opp i 135, så det er jo noen som er veldig opptatt av dette med klauver og klauhelse, så har det ikke en veldig sterk kandidat her. Denne har produsert Reddex, og vil være Reddex Elite nå i denne perioden. Så har vi en ny sak som heter 12248 NR Lyndi P. Han har avlsverdi 41. Kolla og Reddex, jeg sa det var en ny sak, han er jo ny, han var en ny okse, men ikke ny i denne gruppa her. Det er ikke en ny av de elitoksa, men den er oppdrettet av Torun Hove fra Sokna. Faren er 12041 Nesse og 11856 Flittig som morfar. Den er også mye, veldig mye bra. Positiv på mjølk, på lynne, kalving, jurhelse, jur og holdbarhet. Dette er også en okse som det internasjonale markedet synes er interessant å jobbe videre med. Så mye bra på denne her. Så har vi 12253 NR Solbjord. Han er avlsverdi 37, har horna produsert Reddex. Den er jo med fra førre runde. Den er oppdrettet av Øyvind Sandvold på Vinstra. Og det er 12065 Selbu som er far, og morfaren er 11876 Alm. Så denne her er også positiv. Veldig mange er positive på mjølk, og det er jo fordi at mjølk har sterk vekt i avlsmålet, og jur går jo mye att på mange. Men denne er da som sagt sterk på mjølk, lekkasje og bein, og kalving og holdbarhet. Litt i forhold til på dette med jurbalanse på 86 på denne her oksen her da. Så har vi en til okse som vi har prioritert i tatt tilbake til fra globalmarkedet. Dette var en 12254 NR Hultgren PP. Han er avlsverdi 42, og han er kolla, og han er ny da. Denne her er også en, da, en sønn unna 12064 Jo Onstad P. Han har vi jo hatt noen sønner fra før, men denne her er en som styrker seg i den gruppa, så derfor så valgte vi å ta med han. Denne her er oppdrettet av Ørjan Hultgren i Kolvereid. Morfaren her da, det er 11826 Meland P.
så her er det mye kollab både på far og morfars sida, og derfor så er den jo da endt ut som en homozygot kollaokse. 130 på mjølk, 109 på lynne og djur på 122, mye bra, men litt oppspøttet med beinstilling bak. Denne oksen her, en over det at vi har tatt den tilbake til globalmarkedet, så har den litt begrenset sædlager. Så litt opps på det, at det blir ikke noe veldig. Denne her kommer nok kanskje bare til å gå en runde, og går nå denne sommer-vårsesongen her, og at den går ut da ifra majat. Stor sannsynlighet for det. Men da får vi brukt den litt nå, i forhold til å kunne rekruttere noen gode avkom etter denne her. Både på oks og kusi. Så har vi 12257 Risdalen. Denne har oversvært i 48. Horna og produsert Reddex. Denne er oppdrettet av den Erlend Oppsal på Lena. 12073 Alme som far og morfaren er 11914 Herikstad. Denne her er jo enormt mye bra på, med hastighet på 116, lynne på 109, djur 142, bein 125 og kløvelse 124, holdbarhet på 125. Her er det jo eksteriør så det holder, så dette her er jo, jeg skrev jo årgangens beste eksteriørokse, det er i hvert fall årets beste eksteriørokse så langt. Veldig, og det er en populær okse, går i mye avlsplaner, og håper vil være interessant i forhold til Reddex da. Så har vi en ny kar som heter 12258 Oksvoll. Han har 45 avlsverdi. Han har horna, produsert Reddex. Den er oppdrettet på skjellige mjølk og kjøtt i Sparbu. Skjellige mjølk og kjøtt har vi sett på flere okser, så de har levert flere. Her er en ny kandidat. Sønnen unna 12071 Ydse med 11759 kvalbein som morfar. Den er veldig positiv på alt som går på egenskaper rundt mjølk, med mjølk og fett og proteininnhold. Med gode verdier og lynne på 108 og djurhelse på 132 og høy bra og på holdbarhet på 129. Litt svak på det med kjøtt og spentjukkelse på 79 vi avser det i. Så har vi en som er med fra forrige runde, 12259 NR Rognin. Han har avsvart i 45. Horna, den har produsert Reddex. Den er også produsert Reddex for det internasjonale markedet. Oppdrettet av Gunnhild og Tore Osen i Steinsdalen. Dette her er da en sønn under han 11-12-064 Jonstad P med 11-862 Melby som morfar. Den er bra på både mjølk og lynne og djur og holdbarhet. Så mye sånne egenskaper som mange setter stor pris på. Så har vi neste nye kar, det er 12-262 NR Nordlien P. Han har 44 avlsverdi, han har kolla, produsert sperm vital. Den er oppdrettet av Else Marion Øyvind Støland på Lyngstad. Denne er unna Steinstar P, 11998, og 11308 Hofstad som morfar. Fruktbarhet på 124, djurhelse 125, djur 139 og lekkasje på 112. Så her er det mye godt djur i hvert fall i denne oksen. Denne oksen kan vel også si litt at den er ikke sikkert får så lang fremtid, for denne har vi slitet veldig med i forhold til sædkvalitet og få godkjente doser på. Så mulig denne her kommer bare til å vare med denne runden og at den vil bli slaktet etter det. Så har vi en ny kar til, 12264 NR Klatran P. Den er avsvart i 33. Han har kolla produsert spermital. Denne er representerer den nordligste delen av landet fra Maja Sundell og Edmund B. Ludvigsen fra Sørvik. Dette er en sønn unna 12062 Brumdal PP med 11921 Krovald. Den er positiv på kjøtt og djurhelse, korketrekkerklau og kalving. Det er en fin okse å bruke på kviger da. Så har vi en som var med fra siste som var med fra forrige runde. Det er 12265 NR Smenes P. Han har avskjert i 52. Han har kolla og Reddex produsert. Dette er en oppdatert at det er Einion Vegard Smenes på Averøya. Og faren er 12073 Alme og 119919 på Ofstad P som morfar. Veldig positiv på mjølk og djurhelse, djur og bein og kalving. Så mye bra her. Han gir store kalver. Det er en stor, kraftig okse, og det gir litt utslag også, som vi ser på avlsverdia på kalvingsegenskaper. Så er det 12266 NR Bingsholm, som er en ny kar, på 37. Han har horna og produsert spermital. Han er opptatt av Arnild Saltbones og Odd Arne Sørdal i Åfjorden.
Det er en 12065 Selbu og 11918 Knutlia som var morfar. Han er veldig positiv på mjølk og godt på lynne, djurhelse, bein og djur. Så her er det mye bra, men den er litt i forhold til dette med spenelengde på 86 og speneplassering bak på 89, som drar den kanskje litt ned da på djureksteriøret. Så er det neste nye kar, det er en 12267 NR Tveiten P. Han har 39 i avhørsverdi, er kolla, produsert spermital, er oppdratt av Morten Tveit i Tørvikbukt. Dette er en sønn under 12.084, sæle med Espeland som morfar. Er god på djur og bein og holdbarhet og lekkasje. Litt svak på dette med djurbalanse. Han har litt framtunge djur da. Så har vi en som heter 12.268 NR Storlien P. Den har 48 avhørsverdi, er kolla, produsert Reddex. Den er oppdratt av Hannan Morten Retsjus Storlien i Brumunddalen. Det er 12114 Hagmoen P som er far. Her Hagmoen P har gode avkom, masse bra. Han her har jo høy avhørsverdi og har en til som er enda høyere. Morfaren her er 24021 VR hashtag. Den er positiv både på mjølk, lynne, holdbarhet, bein og djur, så denne er en potensiell Reddex-kandidat og har produsert Reddex og vil bli eller distribuert som Reddex Elite, og denne oksen er interessant i forhold til det internasjonale markedet. Så har vi enda en til som var interessant for det internasjonale markedet. Det er 12269 NR Dragset. Den er 44 avhørsverdi, den er horna og har produsert og Reddex. Den er oppdrettet av Siljon Jens Olav Dragset i Soknedalen. Det er faren, en Ydse, 12071 Ydse og 11872 Kolbu P. Positiv både på mjølk, fruktbarhet, kalving, bein og djur. Så kjempekandidat at dette er her også. Så har vi en kar her som dere ikke ser så veldig mye bilde av. Den heter 12271 NR Ygal. Han har 44 avhørsverdi. Han er horna og er oppdrettet av den Carl Øygaard i Vikeså. Dette er en sønn under 24047 Himan, og morfaren er 24018 VR Filur. Veldig god på mjølk, lynne, hastighet, bein og djur. Dårlig svak på kjøtt da, på 67. Men denne oksen her har dessverre vi måtte ha slakta. Han fikk en betennelse i det ene frambeinet, så denne har vi slakta. Og han har da bare produsert 871 doser. Disse 871 dosen der, de må dere kampe om på nettet. De vil ikke bli distribuert ut i dunka, så jeg oppfordrer alle til å kunne tenke seg å bruke denne her og bestille det. For dette er en spennende kar, og han Himan her, han har en del bra avkom, men vi har faktisk vært litt uheldig med en til også, unna samme okse, så han er litt spennende sånn, i forhold til slektskapet her da. Så har vi neste mann som er ny, det er en 12278 NR Voldsvangen, han har 45 avhørsverdi, han er horna, produsert Reddex, den er opptatt av den Eivind Langberg Vangen på Tynset. Det er 12061 Hoien som er far, og morfaren er Darsbygda 1106. God på lynne, bein, kløvhelse og djur. Veldig mye bra egenskaper på en jevn, veldig jevn, fin profil på denne karen her. Så har vi 12285 NR Nordigal P. Han er 43 avhørsverdi, kolla, produsert Reddex. Tobias Sodøl i Tufsingdalen som er oppdretter. 12075 Angedalen P som er far og morfaren er 11873 Steine. Han har produsert mjølk, han produserer mjølk da på 124, det er veldig bra. Proteinprosent på 133 og fettprosent på 128, så er det mye bra verdier på innhold. Fruktbarhet på 116 og djur på 123 og kløvhelse på 116. Det er en veldig flott profil på denne oksen her. Og er en relativt ung kar som har kommet fort i gang, og heldigvis har han produsert Reddex. 12291 NR Høydal P, Høydal P, 35 avhørsverdi, kolla og produsert spermital. Den er oppdrettet av Tone Lise og Jon Arthur Høydal i Kvinesdal. Det er 12072 Kaldhagen P som er far, og morfaren er 11863 Hammeren. Denne er bra på mjølk, hastighet og djur. Ja, bra, fin okse. Veldig flink til å produsere sæddoser i hvert fall.
En av toppa for tida. Og så har vi en annen kar her også, som er veldig dyktig på det å produsere. For det er jo veldig bra at vi får inn gode okser som vi får starta produksjonen på fort og få fort ut i markedet. Denne her er et glanseksempel på det. Denne her heter 12296, en der Nordstad P. Han er jo ikke så lenge stått ut på re, men har produsert enormt godt siden han kom inn i produksjonen. Har 49 avlsverdi, er kolla. Han er nok satt opp på reddeksproduksjon etter hvert, men foreløpig er ikke det hatt plass til det. Men oppdrettet av Linda Merkestad og Anders Nordstad i Vingelen, og faren er 12082 Lilleggen P, og morfaren er 11872 Kolbu P. Positiv både for mjølk og fruktbarhet, lynne, djur på 131 og holdbarhet på 135. Litt dette med speneplassering bak på 81, men ellers er dette en veldig bra kar unna Lilleggen P. Nordøsterdalen skille er bra fremme nå med tre elitokser. Det var vel en som gikk ut da, men de har fått tre nye inn på blokka her, så det er veldig flott da. Prognoser. Jeg har tatt ut litt og sett på hvordan de ulike okser kommer ut, og hvordan de går inn i avlsplanen. Og da er det tre okser, altså det er ikke som skiller seg så veldig ut, men bare sånn for de som i hvert fall er litt interessert i å følge med det på det, så er det den 12241, 12257 og 12278. Det er de som vi nok kommer til å se mest som førstevalg på avlsplanen, og vil da kanskje også i forhold til i hvert fall de som inseminerer, ha vært mest viktig å ha i dunken sin til enhver tid, for at det vil bli hyppigst brukt. Men så er det noen okser også, da, som ikke kommer så ofte fram, og det er den 12237 Fjorden, og så har den 12254 Hultgren P, og så har du en 12267 Tveiten. Disse der er ikke så veldig mye fremme, og vil selvsagt da komme opp færre førstevalg, og ikke være så attraktiv, og kanskje ikke behøve å distribuere så mye av dem heller. Så er det Reddex Elite. Og tidligere så har vi alltid hatt det sånn at vi har hatt med oss noen eldre Reddex Elite. Det er okser som har gått ut av eliteoksestatus, men fortsatt er veldig gode. Denne gangen her så skilte vi bare med Reddex Elite som er ifra den gjengen som går nå. Og det er da han Melsom, og den Li, Solheimen PP, Lyndi P, Solbjord, Risdalen, Oksvoll, Rognin, Smenes, Solin og Nordigal er de som nå er Reddex Elite denne perioden her. Så det blir en fin gjeng. Mye bra her, mye bra genetikk og mye bra på egenskaper, så jeg håper det at dette her blir bra. Og det som er veldig artig nå, det er jo at Reddex-produksjonen har gått kjempebra, og de aller fleste som vi ønsker å ha Reddex på, der blir det, klarer vi å produsere Reddex nå, og det er innmari bra imot for et år siden og sånn, som vi sleit mye mer med enkeltokser og få dem i gang på Reddex, så er det veldig artig å få med såpass mye bra genetikk på Reddex igjen. Så da er det bare å løpe og kjøpe Reddex og spørre inseminøren deres om å kunne tilby noen av disse oksene som er her på denne lista etter hvert. Og så har vi en ny runde med Viking Rød. Vi har tatt inn ganske mange, eller mange, vi har tatt inn i hvert fall tre som er nye elite. Det er en 24075 VR Faras P. Han har 39 i avlsverdi, og vi har mye bra verdier. Det samme gjelder 24076 VR Floss P. Og så har vi tatt inn en som heter 24077 VR Fosu PP. Den er jo homozygot kolla med 48 i avlsverdi. Så det er jo en interessant okse i forhold til kollagenetikk. Og han der Floss P også, som har 55 i avlsverdi, og er også kolla. Så det er en del bra kollar nå. Vi ser litt at det er mange i samme linje her på F-linja til Viking, så vi må følge litt med på det, sånn at vi har litt variasjoner i det slektskapet der videre. Men som sagt, disse som kommer til å bli tilgjengelige da. Og nå har vi i utgangspunktet tatt inn en del vanlig sæd. Det kommer noe mer kjønnsseparert av noen av disse her etter hvert. Og vi har en som heter 24070. De fire færmann, som også er en som det går an å bestille, den er kun som kjønnsseparert da, og ikke tatt inn som vanlig elitokse. Men den er jo mulighet til å ta inn, eller få kjøpt da. Så det var hele gjengen som vi har tenkt å distribuere nå fra mars. Så da er det bare å utnytte genetikken til det beste, bruke gode
reddeksokser på de beste kyra og kvigen deres, og bruke kanskje også litt mer kjøttfe på noe av det aller som de ikke har lyst til å rekruttere etter, og utnytte genetikken absolutt fullt ut. Så da ønsker jeg dere bare lykke til med neste sesong og nye okser.